I denne snutten skal vi se på hvordan man bruker en parallellforskyver, sånn som det her. En parallellforskyver er jo et helt nødvendig hjelpemiddel når man skal sette ut eller ta ut kurser eller posisjoner i et papirkart. Det aller mest grunnleggende med en parallellforskyver er jo at den kan flytte en helt parallell strek med å åpne og lukke den. Den kan gå seg bortover kartet sånn. Man må være nøye på at man holder fast den delen som skal ligge fast. Det er veldig fort gjort at den begynner å vri seg sånn der, og hvis den først har vridt seg, så må du begynne på nytt. Vi skal se på oss hvordan man setter ut en posisjon. La oss se at vi har tatt ut en posisjon på GPS-en på nord 69 grader 6,2 minutter. Så går vi ut i siden her. 5,6,2 merker vi av den der. Og så hadde vi øst 17 grader 25 minutter. Merker vi av den der. Så kan vi begynne her. Vi må legge da parallellforskyveren parallelt med parallellsirkelen her, eller breddegraden som man jo gjerne kaller den for. Så åpner vi den opp. Der har vi 69 grader 6,2 minutter. Så drar vi streken bort her. Der omtrent er vi. Så går vi i lengdeskalaen her. Der hadde vi 25 minutter. Så legger vi parallellforskyveren på meridianen her, eller lengdegraden. Drar han bort til 25. Og der har vi sett ut den posisjonen der. Nord 69 grader, 6,2 minutter. Øst 17 grader 25 minutter. Det er en måte å bruke parallellforskyveren på. Det andre er for å sette ut kurser eller ta ut retning. Og da kan man enten bruke et kompassrosa som vi skal se på rett etterpå. Vi har den kompassrosa. Der har vi en kompassrosa. Så, da kan man bruke den ytterste ringen på kompassrosa. Hvis vi for eksempel skal ta ut en kurs på 060 grader ifra den posisjonen vi setter ut i sted, så legger vi parallellforskyveren i sentrum av kompassrosa, og så på 060 grader der. Sånn, vi bruker den ytterste ringen. Så åpner vi opp til vi har den på krysset der, så kan vi sette ut den streken der. Den vet vi da at den retningen der, det er 060 grader rettvisende. En annen måte å ta ut retningen med parallellforskyveren, som er på mange måter enklere, det er å bruke denne gradskalaen som man ser på parallellforskyveren. Og da bruker vi meridianene, eller lengdegradene her på kartet. Hvis man ser at man skal legge den sånn at det der S-sørtegnet, det skal være ned, altså mot deg på kartet. Så hvis man har det på meridian, så ser man at da kan man dreie parallellforskyveren rundt og få fram en gradskiva. Så avhengig om man skal den veien, da leser man de ytterste tallene. Hvis man skal den veien, så leser man de innerste tallene. Hvis vi for eksempel skal bruke denne skalaen til å sette ut 060 grader, så setter vi sørmerket der på meridian. Dreier vi den til vi har merket der for 60. 060. Det vil si den veien. Sør på meridian der. 60 på meridian der. Den streken der er da 60 grader hvis du beveger deg den veien, og så er han 240 hvis du beveger deg den veien. Samme kan du gjøre for alle retninger, og det er en veldig fin teknikk som man ofte sparer seg mye sånn der gå i. For det er jo et begrenset antall kompassroser på kartene, sånn at det er ofte veldig enkelt å lære seg å bruke den der, men det krever litt øving. Lykke til.